passar en löp. Dette løpet sitt. Første språk var det første. Til broet svinger med en kjær. Dette kan bli et problem. Hvorfor trykket du på F? Shit, skal jeg bort dit? Rart. Shit! Woohoo! Dette var et rart løp. Jeg vet. Yay! Jo. Sånn. Dette var egentlig ganske så lett. Bare jeg er litt dårlig til dette. Du skal ikke hoppe fra det hindret på den veien. Du må bare litt snuing. Så hoppe. Yay, du klarte det. Litt overraskende. Wow, shit, skal jeg denne veien? Ok. Yeah, baby! Ok, yo, yo, yo. Topp noensinne. 34 sekunder. Min rekord er 42 sekunder. Nesten 43. Jeg må klare alle for at jeg skal gidde å hente premien. Det var nestes andre sprangbane. Det minner meg om trompet. Donald trompet, mener du? Ja. Trykk like hvis det er skjortende serie. Det er fordi hun kamera manner. Ja, men da! Hvor tid skal hun lære at jeg kaller deg mann? Det får være helt greit. Shit. Det er litt lett å få godkjente hinder her. Bare litt. Og så kommer det til å ta stormen rett forbi deg. Blikket den! Godkjent. Der var jeg heldig. Jeg klarte det bare så vidt. Det var litt brå svinger her. Jeg er helt enig. Kult, Hans. Jeg rar. Bebe, jeg rocker, yo, yo, yo. Ja, ja. Ok. Dette var en veldig forvirrende bane. Skal det aldri hindre bli brukt? Yeah. Topp noensinne, det var god. Hvorfor skal du vilke og ren fred? Jeg vet ikke. For hun er sin tredje sprangbane. Er du klart den første, den andre? Da må jeg klare den tredje. Må vi ha så bra svinger? Det er faktisk ondskapsfull! Jeg skal ikke det hindre. Ja, ja, jeg vet det. Tror du ikke jeg har forstått det? Nei, var det målt på ny? Hæ? Hvor er hinderet mitt? Du så jo det. Du gikk bare rett forbi det. Hvor er hinderet? Hvorfor
klarer det alltid når jeg feiler så vidt rett 1-2 sekunder før. Jebebe. Forvirrende bane. Man kan ikke ha så bra baner. For i alle fall utsikker over hvilken jeg skulle på. Nekter plent å løpe rundt. Åh, jeg skal der! Jebebe. En mustang som minner meg litt om mustasje, jeg vet ikke hvorfor. Mustasje? Ja. Hvorfor da? Vet ikke. Mustasje? Det begynner på de fire samme, første samme bokstaven. Mustasje. Åh, jævlig! Kom litt kjeft. Toppen var sinne, toppen var 43 sekunder. Helge kjær, for mye XP. Jøy, han levlet dit til dit. Shire levlet fort. Hei, Isis. Nei, ikke Isis, men Mustang. Det er sånn hun sier Isis. Ja. Det er fordi de er så søte. Hva slags tass er det? Det er en rar hund. Den har vært i nøyaktig 22 minutter og 3 sekunder. Tenk om vi kan avslutte.